Hallo. Velkommen til Nasjonal Jazzscene. Hyggelig å se at dere har kommet for å høre vår serie Uhørt med neste generasjonen av fantastiske jazzmusikere. Både fra Norge, men også i kveld fra Sverige. Vi har jo, det har blitt en tradisjon for oss å ha besøk av andreklassingene på jazzlinja fra Trondheim. Og det alltid en stor, stor glede. I dag intet unntak. De skal spille to set for oss, så det blir anledning til å få seg en øl i pausen også. Jeg håper dere gir en riktig stor og god applaus til Epic Jazz Compilation. Thank you.
Thank you.
breakdown. Cause you say wow, wow, but now the applause is increasing rapidly. You lose gravity radically with cause a catastrophe with this jazz symphony. Naturally, this music will make you lose your sanity. Listen to me and my boss and look we're on your radar. Every jazz on the scene coming out to you whoever you are. Hallo, og velkommen til konsert med Epic Jazz Compilation! Sinnssykt fett å se så veldig mange folk her på Victoria I kveld. Vanvittig kult, altså. Vi altså NTNU, andre klassen på NTNU, som har dratt på turné da. Så ja, vi har gledet oss veldig til å spille her. Så det ble kult. Den første låten jeg hørte var en låt av vår syntist Håvard Aufles, som heter for Mean Boys. Og deretter spilte vi en låt av Malin Dahl Ødegård, som heter for Epic Jazz Orientation. Og nå fortsetter vi med en låt av vår trompetist Øyvind. Og det en låt som heter Hymne til den som sover.
Thank you.
Tusen takk for det. Ja, akkurat. Det var en låt som heter Snout of a Sleeping Whale av Alexander Riris på bass. Og den hadde en solo-bass-intro av Georgia og Alex. Så var det litt klart for Georgia også. Solo av Øyvind Mathisen fra Oslo. Og trommesolo selvfølgelig av Ingvald André Vassbø. Yes! God låt. God låt. Ja. Vi jo Epic Jazz Compilation, det heter jo bandet vårt som vi har lagd. Og vi går alle sammen i andre klasse på jazzlinja i Trondheim på NTNU. Og det jo en årlig affære at vi, eller de andre da, eller andre, ja, at oss drar på turné rundt om i Norge. Så det her våres tur da, våres løsning. Er det her, bandet? Det var veldig god snakke, Mikk. Det var deilig å lene seg tilbake. Og så blir det livestream også, så det her jo... Det skal vi se tilbake på. Jo da, og så skal vi spille litt... vi har spilt litt i Trondheim, og på diverse folkeskoler i Trøndelag. To... folkeskole, Trøndelag. Og så spilte vi på Hamar jazzklubb i går. Ja, tusen takk. Og så skal vi spille her i dag, og så skal vi nedover til Sørlandet, opp vestover til Vestlandet, og nordover til Vestlandet. Om en ukes tid. Jeg vet ikke, skal vi si noe mer? Ja, ja. Nei, jeg har bare fått oppgaven å fortelle litt. Så da skal jeg fortelle om låta til Thea som vi skal spille nå, som heter Atlantis.
så vi tilbake. Thank you.
mind the gap, misty, mind oh my, mind the gap, misty, mind oh my. Watch out so you don't fall out, emptiness will chew you up slow, no more gravity. Watch out so you don't fall out, emptiness will chew you up slow, no more gravity. Oh my, mind the gap, misty, mind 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 oh my. Oh my mind the gap, misty mind oh my. Oh my mind the gap, misty mind oh my. Oh my mind the gap, misty mind oh my. Thank you.
Velkommen til vårt andre sett. Dere hørte låta til Georgia Water Collins, Mind the Gap. Vi skal fortsette med en låt som heter Swamp Fever, som laget av Jonas Enroth. Thank you.
Tusen takk for det. Fint at ni tyckte om det också. ja, det var Swamp Fever, som det heter. Det är jag som har skrivit den. Jag tycker att det krävs en liten extra applåd för Howard Öfles på Fake Hammond. Så otroligt fint det är att vara här. Se alla er och det är massa folk kvar. nu tänkte vi fortsätta med en otroligt fin låt av Erlend Wangen Kongtorp på Trondheim saxofon. Ja. Den, jag fattar inte fortfarande, har inte fortfarande fattat vad det här handlar om riktigt, men det är någonting han hade när han var liten. Han har inte bettat den riktigt. En mus. Levande mus. Ja. Så den musen lät alltså typ så här. Thank you.
Oh.
Tusen takk. Det dere hørte nå var en låt som jeg har lagt. Så som jeg har valgt å kalle for et sted som dere kanskje kjenner til. En sterk innlandsstrøm som dere kanskje kjenner til. Norges sterkeste innlandsstrøm. Strøm. Og verdens fineste sted, Straumen. Og nå begynner vi å gå mot slutten, så da har jeg sykt lyst til å introdusere bandet, og jeg begynner på høyre, vår høyre sida, og vi har fra Ski, Philip Edvard Skranli på piano! Og Epic Synthesizer Guy from Kongsberg, Håvard Øfles! På trompet fra Oslo her med Øyvind Mathisen. Og på tenorsaksofon fra Odda Erlend Vangen Kongtor. Og vi har Georgia Wartel Collins fra Göteborg på kontrabass. Et bittelite sted utenfor Stavanger som heter Tananger. Der kommer Alexander Riris, vår kontrabassist. Og på vokal og masse effekter fra Gvarv, Thea Ellingsen Grant. Og straight out av Åndalsnes, Malin Dahl Ødegård. Og fra Stockholm har vi med oss Jonas Enroth på gitar. Og jeg kommer fra Egersund og heter Ingvald Vassbø. Tusen takk, Epic Jazz Compilation! Og nå kommer vår siste låt. Først har vi veldig lyst til å takke Victoria. Og Rune på lyd. Tusen takk for veldig fin lyd. Takk til Victoria. Ja. Ja. Njål, ja. Tusen takk for veiledning. Jeg vet at du er her nå, et sted. Hvor er du hen? Bak i der. Tusen takk til Njål Ølnes for kjempebra mentorskap og musikalsk veiledning. Nå kommer vår siste låt. Og det er en låt av Philip på piano, og det, yeah. Og det er en låt som heter Du er god å ha. Tusen takk.
Øyvind, Philip, Erlend, Thea, Håvard, Georgia, Malin, Jonas, Alex, Ingvald, tusen takk. A big motherfucking jazz compilation.